Fra og med våren 2015 vil det være visse endringer når det gjelder gjennomføring av matematikkeksamen. For det første, hvis du tar en eller annen variant av T, R eller S-matematikk, så er det ikke lenger tilstrekkelig å ha graftegner på kalkulatoren. Du er nå nødt til å ha en PC med CAS og graftegner. Det kan for eksempel være GeoGebra, som jo er gratis å laste ned, som finnes i norsk versjon, og som er det programmet jeg bruker i mine matematikkvideoer. En oppgave kan nå be deg om å bruke et spesielt verktøy til å utføre oppgaven. For eksempel kan du bli bedt om å finne et skjæringspunkt mellom to funksjoner med å bruke graftegner. Det kan du sannsynligvis klare med å løse oppgaven algebraisk også, men som sagt, oppgaven kan være å bruke nettopp graftegneren til å løse den. Dersom du ikke klarer å bruke den metoden som du har blitt bedt om, men kan finne en annen løsningsmetode som gir rett svar, så vil også det kunne gi nok av uttelling. Det er en ting til som også har endret seg, nemlig fordelingen mellom del 1 og del 2, altså den delen uten hjelpemidler og den delen med hjelpemidler. Nå kommer vi til å bruke 3 timer av eksamen til del 1 og 2 timer til del 2. Og denne tidsendringen påvirker selvfølgelig også vektingen av eksamen, så nå vil altså del 1 telle 60% av karakteren, og del 2 telle 40% dersom du tar et av disse kursene her. For P-matematikkens vedkommende, så er det altså sånn at du er nødt til å ha en PC også der, med regneark og graftegner, og du må selvfølgelig være komfortabel med bruken av disse verktøyene. Der vil imidlertid fordelingen mellom del 1 og del 2 være den som har vært tidligere. Det er en ting til som vi skal se på, og det er det at hvorvidt du skal levere eksamen på papir eller digitalt, det vil variere fra plass til plass. For å finne ut om du skal levere på papir eller digitalt, så må du rett og slett ringe ditt lokale eksamenskontor. Skal du levere på papir, så gjør du jo som vanlig, du skriver med svart eller blå penn, og du skriver ut da de oppgavene som du har gjort på PC-en. Så passer du på at du får merket hvert av de arkene med ditt kandidatnummer, og at de blir stemplet av personalet der. Så vil de håndtere resten. Dersom du skal levere digitalt, så er fremgangsmåten ganske intuitiv, i alle fall hvis du er komfortabel med bruk av PC. Du logger deg på og identifiserer deg med et passord som du har fått utdelt. Så laster du ned oppgaven, gjennomfører den og leverer. Dersom du likevel har lyst til å roe ned eksamensnervene litt og få en trinn for trinn gjennomgang av hvordan det vil skje, så kan du bruke den linken som jeg har lagt ved her.